Yes, ok. Vi fortsetter der vi slutter første time, så får vi se hvordan vi kan rekapitulere første time eventuelt på nettet etter hvert. Men, jeg stilte et spørsmål før vi tok pause. Og det var at han Einar hadde solgt resten av varene for 50 000 10. januar, og så sitter den 20. januar skal lage årsregnskapet for i fjor. Påvirker det salget årsregnskapet for i fjor? Nei. Nei, det er helt korrekt. Fordi at det er realisasjonsprinsippet som gjelder, sant? Fordi at jeg må vente og ta den gevinsten til neste år. Men det som er beroligende for den, for da vet man i hvert fall at den varen den har er kurante. Sant? Det er jo kurante varer. De er jo verdt de varene som ligger på 30 000. De er egentlig verdt 50. Men de får ikke lov å ta den gevinsten der før det året varene er realisert. Altså solgt. Og hva er det her for noe da? Jo, det er en såkalt skjult reserve. Det ligger en skjult reserve, men det er jo fordi at vi har et historisk kostregnskap. Og da danner det seg sånn en skjult reserve. Husker jeg var en student en gang som spurte på et selskap som hadde vært heldig å få tak i en innmari billig sånn reservedel til fly. La oss si han betalte 100 000, og man visste at den var verdt 1 million. Men poenget er at de kunne ikke ta en gevinst på 900 000 for de solgte den varen. Kunne ikke ta den gevinsten på kjøpet. De måtte vente til salget. Når skal vare registreres solgt da? Hva er betingelsen for at en vare på en måte kan bokføres som salg? Er det borte det? Det. Ja, er det ikke når det er borte kvittering, eller du har fått sånn kvitter, eller du har kvittert for salg, og du har fått innbetalt sånn bilag, eller at du har fått innbetalt fra kunden? Ja, det er viktig å skille betaling. Er forskjellig fra realisasjon. Ja, vi skal komme tilbake til det. Det er litt tidlig. Hvis dere husker tilbake på informasjonsskrivet, så stod noe der som heter inntektsføring. Og der, det ligger i god regnskapsskikk. Vi har en egen standard som heter inntektsføring, som vi skal se på. Men svaret er egentlig at, ja, du er inne på det. Absolutt inne på det. Men det er egentlig, de gyllene ordene her, det er overgang av risiko og kontroll. Det skal vi se nærmere på. Overgang av risikokontroll. Selv om varen er betalt senere, det er ikke betaling, men det er når hvem, hvis vedkommende visste den varen her i gulvet, hvem taper varen? Det er den som er eier. Så hvis selger har mottatt varen, går ut og mister den, så er varen solgt. Er det sånn at den fortsatt er i butikken og så ramler rett før eier får den i handen, så er det kjøpers. Så det går overgang av risikokontroll fra kjøper, nei, fra selger til kjøper. Det er kriteriet, men det kommer vi tilbake til. Ok. Da har vi tatt det case her. Vi skal se litt på... Jeg sendte vel en e-post forrige uke om at dere skulle ta ut utskrifter, stemmer det? Av forelesningsresultat 012. Er alle med på... Når jeg bruker e-posten som ligger i fronter, er alle på der? Har alle fått den? Nei. Nei, det ligger... Hvis dere følger med på e-posten deres, på fronter som ligger i fronter, altså en stud himold det, så ligger det der. Jeg kan ikke lukte opp alle Gmail og online-adressene deres. Så hvis det ikke så ofte gir beskjed da, på e-post, stort sett så gis det gjennom forelesninger. Men i hvert fall hadde jeg ikke møtt dere før, så da måtte jeg sende ut en sånn en om at vi skulle ta ut de tre notatene. Og der ligger det et notat som heter, ja, da må vi slå på igjen den her. Nei, nå kommer han, tror jeg. Nei, han vil ikke. Der kommer det. Det er et notat som heter 0 FNO, altså forelesningsnotat nummer 0. Og oppbygging. Jeg skal se litt fortsatt av det vi hadde i sted. Nemlig oppbygging, årsavslutning og effekt av endring. Det som skiller det kurset her fra tidligere kurs i finansregnskap, det er at vi ser mye mer på hva blir effekten av, hvis vi plutselig får vite at det varelageret var ikke verdt 100 000, men bare 50 000, hva blir effekten på årsregnskap av det? Det er blant annet sånne ting det kurset her tar mer opp da, til behandling.
Hvordan får jeg forstyrret den her? Gjort den større? Kanskje der, ja. Nei. Jo, nei. Jo, det gjør jeg. Der kommer den. Altså, vi skal se litt på oppbyggingen av regnskapet. Dette her er delvis kjent stoff. Sluttproduktet er årsregnskapet. Resultat, her har vi et selskap som heter Fjordata. Her ser dere årsregnskapet som det ser ut. Her er 28% skatt, men det er ingenting å si. Det er et resultatregnskap, og så er det en balanse. Ja, nå ble balansen litt amputert da, for jeg kjørte litt for stort her. Her har dere balansen, og dere ser at balansen balanserer. Her har jeg kjørt pluss og minus da. Alle eiendeler med pluss, alle egenkapitalgjeldskonto med minus. Vi ser at pluss og minus, eller sum eiendeler og sum balanse eller egenkapitalgjeld er lik. Altså ned på en måte, regnskapet er ferdig avsluttet. Hvor det, vi har akkurat vært innom at hvor vi finner krav til informasjon om det her. Og her ser dere disse regnskaps R1, R2. Det er henvisning til postene i paragraf 6.1 og 6.2 i regnskapsloven. Dette her er på en måte de kodene som står i altså postanvisningene som står i loven. Hvis vi slår opp og sier i den paragrafen, så ser dere at de her som er brukt da. Og så, i tillegg til det her, så må du også ha årsberetning, note, eventuelt revisjonsberetning, og du må også ha tilsvarende, skal også være tall for to siste årene med. Hvis vi da sendte dette her regnskapet her, med de tilleggene som står nede her, så er dette blitt godkjent i Brønnøysund. Hva er det man plikter å ha av underspesifikasjoner? Vi så jo på bokføring her i forrige time. Hva plikter man for øvrig ha av underspesifikasjoner? Jo, det kreves et såkalt revisjonsspor, sant? Som viser på en måte overgangen mellom hver enkelt transaksjon og til årsregnskap. Dette har dere vært litt innom i bøk 400. Bokføringslova, vært innom den, sant? Og, men det bare for en repetisjon da. Vi skal ha et revisjonsspor, det vil si at det skal være mulig å spore opp hvilke bilag som til sammen bygger opp en regnskapspost. Samtidig skal det være mulig å gå og spore opp hvilken regnskapspost et bilag er med i. Altså på en måte konteringen. Og for å kunne gjøre dette, så må vi både ha en saldobalanse, en kontospesifikasjon, en bokføringsspesifikasjon og bilag. Ja, det her er sannsynligvis kjent stoff fra dere fra før, så jeg går ikke mye inn på det. Saldobalanse er et begrep dere har hatt om, sant? Dere kjenner begrepet saldobalanse? Ja. Her viser jeg en saldobalanse som da summerer opp det resultatet og balansen som hadde på første siden. Her har dere den saldobalansen som er sluttsummen, sluttsaldoen av hver enkelt konto. Og da ser dere her disse sorteringskodene som viser hvilke resultatposter, balanseposter, den kontoen er sortert inn i. Hvis vi ser for eksempel det tre salgskonti, som går inn i R1, altså salgsinntektene i oppstillingen foran. Og hvis dere summerer dem, så blir det 13.680.000 eller noe sånt, 660. Og det samsvarer jo da med omsetningen på 13.600, var det. 13.600, ikke helt samsvar mellom skjerm og... Der, 13.600. Dette kan dere også være før, dette... trenger ikke dere så mye å bekymre dere over, for det er et årsoppgjørsprogram som tar seg av det. Kontospesifikasjon har dere også hørt om, sant? Det viser jo hver enkelt transaksjon som til sammen gir til slutt da, den saldoen. Her har vi på innkjøpt handelsvarer, for eksempel saldo første, så er det diverse kjøp og salg av varer, og så er det en saldo ved utgangen av perioden, og så videre. Alt det her kan dere. Derfor tar jeg det litt kjapt. Og også en bokføringsspesifikasjon, en posteringsjournal som viser transaksjoner med 1, 2, 3, 4, som viser alt fortløpende, kan dere fra før. Hvis ikke, så får dere bare kikke, det er i hvert fall en viss sånn bru av det her, som viser litt her da. Bilag har dere sett det, ja? Det har dere vet i. Jeg ble klaget for noen år tilbake at man kunne gå ut
av 3 år i regnskaps- og revisorutdanning uten å sette et bilag. Men jeg vet jo at dere har blant annet hatt bilag i Visma, når dere hadde case der. Her har dere i hvert fall også et eksempel på det. Og så har dere da, selve årsavslutningen er i grunnen den samme som vi akkurat tok i det case vårt i forrige time. Nemlig det to siste tingene du gjør, det beregning av skatt og det disponering av overskudd. Her var det resultat før skatt på 500 000. Og da var ikke skattberegningen, og så måtte vi da føre... Og da, det som da skjedde her da, det er at før vi har gjennomført den siste tømmingen, så går jo ikke balansekontoen i null. Fordi at vi da har sum eiendeler på 2386, og så har vi sum gjeld på 1886. Så du har på en måte en ubalanse i balansen, som samsvarer med resultatet, sumresultatkonti. Her ser du sumbalansekonti 500 i pluss, og sumbalansekonti 500 i minus. Og så må vi da gjennomføre selve transaksjonene, avslutningstransaksjonene. Og det er akkurat sånn som vi gjorde transaksjoner med 6 og 7 i stad. Nemlig, vi må da beregne skatt, og da debiterer vi resultatet med det samme 500, slik at det går i null. Og så øker vi, krediterer vi balansen med 500, slik at den også går i null. Her er det 28% skatt da, for det case er ikke omarbeidet. Beklager oss, men vi opererer fortsatt med mye 28% og 28% skatt. For det var det signalet om at den kanskje går ned i 26 da, vet jeg ikke. Vi kan vente til den går ned i 26 før vi begynner å endre. Det beste har jo vært å vente at den er ned i 25, for da får du rundetall. Men vi får se. Jeg har ingen politisk kontakt altså, men det bare sånn virker som det er på vei nedover da. Ok, men det spiller ingen rolle. Så akkurat den posteringen der er på en måte noe dere kommer til å gjøre mer i mitt kurs enn dere kanskje har gjort før da. Dette med å avslutte regnskapet. Og så kommer dette med effekten av endring. Altså nå hadde vi et regnskap på 500 000 i overskudd, skatt på 140 til annen egenkapital, og årsresultat, som her. Det er noe som snakker om årsresultat etter skatt. Det er bare tull det. Årsresultatet er etter skattet. Så det trenger ikke stå etter skatt der. Det var en som kritiserte eksamenskrav en gang, når vi går tilbake, som mente at eksamenskrav burde stått at årsresultatet etter skatt, så sa jeg at det stemmer ikke, for det står i regnskapsloven paragraf 6.1 at årsresultatet er per definisjon etter skatt. Ok, men så plutselig så er vi ferdig regnskapet, og så kjenner vi plutselig en korreksjon her. Tenk deg nå at vi får opplyst at varelagret med en verdi på 100 000 ble glemt tatt med i varetellingen, slik at den korrigerte varelagerverdien var ikke 1.019.000, men 1.119.000. Hvilke konsekvenser vil dette få for årsregnskapet? Tenk litt over dette før du går videre. Hvilken effekt har det på regnskapet? Er det en positiv eller negativ begivenhet for eier? En positiv, sant? Det er jeg mer enn du tror. 100 000. Det første som slår det er at varelagret må økes med 100 000, slik at balanseført verdi blir 1.119.000, sant? Det er greit nok. Med litt kunnskap og bokføring vet du at økning av en eiendel, som jo varelagret er, foretas med en debitering. Men hva blir motposten? Jo, motposten blir... Altså, å finne et varelager man ikke visste om, er det å finne en positiv begivenhet som må påvirke resultatet positivt. Med andre ord må det foretas en kreditering. Den aktuelle kontoen er endring i varelagret, som da krediteres med 100. Men da må vi også på en måte korrigere skatt og årsresultatet med til sammen 100. Så posteringen blir da som vist her. Selve posteringen er at du øker balansekontoen, varelagret med 100, debet hver gang du øker en eiendel. Så debiterer du med 100. Mot kontoen i resultatregnskapet er at du krediterer med 100. For det er en positiv begivenhet, og du må kreditere. Varekostnaden blir jo 100 mindre. Og så den krediteres, reduseres med 100, fordi at du hadde 100 mer i vare enn det du trodde. Er du med på den? Men poenget nå er at plutselig har vi... Hva blir sumresultatkonto etter at vi har gjort det her? Jo, sumresultatkonto er minus 100, men sumresultatkonto skal jo bli null. Og derfor må vi også da gjøre om disponeringen slik som det her.
Slik at det går 28.000 mer i ikke betalbar skatt. For det her er jo funnet, det er ikke betalbar skatt. Og 72.000 mer til egenkapital. Hvis vi nå ser så her samlet, altså 100.000 der oppe, får ikke med, der fikk jeg inn. Så ser vi nå, nesten da, litt godvilje, så ser vi ikke 72.000 der nede. Nå ser vi at summen av de tre her er null. Altså, gjennom den korreksjonen av varebeholdningen som vi fant her oppe, som er helt korrekt, økning i varelager, reduksjon av varekostnaden fordi at vi hadde mer i UB enn det vi trodde. Dere kan jo oppramse at varekostnaden, det er IB pluss kjøp minus UB, sant? Det er varekostnaden, det kan dere fra første klassen. Og det er klart at når du da plutselig finner mer i UB enn det du trodde, så vil jo varekostnaden gå ned. Og nettopp det som skjer her, vi krediterer beholdningsendring, varekosten går ned. Dermed har vi skapt en ubalanse i form av at sum resultatkonti er minus 100. Sum balansekonto er blitt pluss 100. Regnskapet er ikke ferdig lenger, fordi at vi gjennom de posteringene har skapt en ubalanse som må nullstilles. Og det gjør at vi da må korrigere, som vist her. Nå fikk jeg alt inget. Pluss, nei, trodde da. Lett skal ikke være. Sånn, hvis den står der nå. Nei, jeg gjør den ikke. Der da. Ja. Minus 100, pluss 100, null. Skjønner dere den måten å se effekt på? Ser dere nå også at på en måte, reglene er ikke så skrekkelig vanskelig. Debitene og kreditene. Altså, det er enkelt å skjønne at vi får 100 mer i varelager. Mot post, varekostnaden går ned med 100. Og da må vi også endre beregning av skatt og til annen kapital, for det blir høyere. Og så går det ihop der. Så det er ikke så skrekkelig vanskelig. Det kommer til å si mange ganger, så vi skal ikke si det flere ganger i dag da, kanskje. Vi ser at sum resultateffekt av de tre posteringene er null i resultatregnskapet og null i balansen. Og vi får plutselig nå en korrigert resultat, som i stedet for 500 i stad før skatt, var minus 500, nå er det minus 600, og så øker skatten, og så får vi da en økning på 72.000 i årsresultat. I stedet for 360, så er det nå blitt 432. Det så vi der oppe. Og tilsvarende i balansen, så ser vi at varene, ikke ved 1019, men 1119, fri egenkapital er blitt 72 høyere, og betalbar skatt er også blitt 28 høyere. Ok. Sikkert kjennstoff, så da men det har blitt litt tid på LL da, ser vi. Men. Ok. Fort og gærlig. Da går vi over til forelesningsstand nummer 1 om egenkapital. Det har vi egentlig allerede vært litt innom i dag. Jeg nevnte jo pensumbøkene, og jeg skal komme med et regneark som viser, sier litt om pensum i løpet av dagen. Men når jeg henviser til KT, så står den for Kvifte og Tofteland. Nå er også kommet til Anne-Katrine Bernhoft, som er også tilleggsforfatter der da. Men når jeg bruker det som referanse, så er det til dem læreboka. Men det her er jo ting, det her jeg skal gjennomgå nå, er nok ting dere kan fra før, nemlig innholdet i egenkapitalen. De fleste er fortrolige med at innholdet er egenandel og gjeld i balansen, men er mer usikre når det gjelder egenkapital og hvordan den framkommer. Egenkapitalen i balansen, det er viktig å få fram at det er beskattet egenkapital, det er etterskatt. Vel å merke beskattet i selskapet, beskattet hos eiere i form av utbytte, for det blir jo beskattet i tillegg da. Vi starter derfor opp med å se nærmere på innholdet i egenkapital.
Egenkapitalen stammer fra følgende tre kilder. Eiernes kapitalinnskudd og tilbakeholdt overskudd siden selskapet ble stiftet. Og det her kan dere fra før, det er konkurrensprinsippet. Og korrigering direkte mot egenkapitalen. Det skal komme tilbake til, det er litt spesielt. Eierens kapitalinnskudd, det kjenner dere til fra før, altså det er det man skyter inn. Ja, skal vi ta det her kanskje da? I serial. Vi har kommet litt short med time 10 her, men vi får prøve å ta det her likevel. Da må jeg ta med seg kontoen min igjen, vet du. Hvor nærmest er vannkilde, noen som vet det? Ja, det var det. Dere får bare tenke på følgende. Nytt AS ble stiftet 1.1.2066. Altså i alle... Jeg får gå hit igjen da. Dere må bare tenke meg å si hente vatten. I alle forelesningsresultatene mine, så er 2067 hovedåret. Det er det som er hovedåret. Slipper vi å endre på det hele tiden. Så det her er først 2066 er først da. Da stiftet selskapet med aksjekapital på 200 000. Stiftelseskostnaden var 7 000. Vi skal føre A. Stiftelsen, B. Innbetaling av aksjekapitalen, og C. Betaling av stiftelseskostnaden. Dette er relativt enkelt, for det er ingen resultateffekt, kun balanseffekt. Da kan jo dere gå på notatet deres nå, og så føre dette mens jeg finner vatten. Ja, det var nærmere enn jeg trodde, så dere får jobbe kjapt. Ja, hva skjer i stiftelsen da? Ok, alt her i balansekonti, en del her, en kapital gjeld her. Hvor mye må, ja, her er noe som vi unngikk i første case. Men altså, poenget er det at stifterne, i tillegg til å betale aksjekapitalen, også må betale inn for stiftelseskostnaden. Så det som skjer første A her, stiftelsen, det er at da oppstår det et krav på aksjeeierne på 207.000. I sted så tok jeg litt enkelt her, jeg bare sa at den gikk rett på og satt inn penger første dag. Det er ikke sånn det skjer. Det oppstår egentlig først en krav på aksjekapitalen, og da er motposten aksjekapital og stiftelseskostnader. Eller skyldige stiftelseskostnader, står det? Skyldige stiftelseskostnader med 7. Dette er åpningsbalansen. Så står det innbetaling av aksjekapital. Jo, hva skjer da? Jo, da betaler disse her inn 207.000 inn på kontoen på bank. Og kravet på aksjeeierne går i null. Da har jo de oppfylt kravet, og det står i null. Så betaler man stiftelseskostnadene. Da går det 7 ut her, og 7 betale stiftelseskostnadene, som da annulleres med 7 på den måten der. Det blir kredit. Ok.
Så står det, i desember 67 ble foretatt en aksjekapitalutvidelse med 600 aksjer, hver pålydende 500. Altså til sammen 300 egentlig aksjekapital på 300 000. Men det står at han skal betale inn mer. Han skal betale inn 600 per aksje, selv om pålydende er 500. Altså en emisjonskurs på 120. Nei, det er mye, mye kunne sagt her, men hvordan i verden er noen villig å betale? Man stifter selskap for 500 kroner aksjer, og så får man nye aksjeeiere inn ett år senere, og så må de betale 600 for aksjene. Det oppstår en overkurs. Hvordan kan man forsvare sånt? Jo, at selskapet har fått en verdi i løpet av det året, at den plutselig viser at her kan det gå med overskudd, og noen er faktisk villige til å gjøre 600 kroner, for det er aksjer som bare er pålydende på 500. For at man mener at en aksje er verdt 600. Ok, da oppstår det også et krav på aksjonærene på 360. Motposten her er økt aksjekapital på 300. Og så oppretter vi noe som heter overkurs. Ikke overkursfond som det heter før, men bare overkurs på 60. 360, 300 aksjekapital, overkurs på 60. Men så står det at 175 av utvidelsen er innbetalt, mens resten vil bli betalt våren 2068. Ok, det som er betalt da, de 175, de går da inn på bank og reduserer kravet mot disse eierne, tilsvarende. Og så er poenget det at vi også betaler emisjonskostnaden. La oss si at det er en advokat da, som har på en måte gjort det her for oss, laget emisjonspapirer, det tar litt tid. Kommer regning fra advokaten på 5000, på 15000. Den må vi gå til banken og betale. 15000 i postering nummer F, og poenget er at det går da med til å redusere overkursen. Så overkursen, netto overkurs, er da 45, ikke 60. I finansiering kanskje med Solibakke, har dere kanskje vært innom der? Med overkurs og sånn? Nei, det er ikke så viktig, men jeg bare har nå vært godt igjen med noe. Ja, både stifts- og emisjonskostnader er skattemessig forholdsberettiget gevinst, og i og med at den er balanseført, så er dette egentlig en permanent forskjell, da, men det skal vi komme tilbake til senere. Ja, vi tar dette senere, den permanente forskjellen. Skal vi se, jeg bare lyst til å fullføre litt her nå. Ja, det med utbytte trenger vi ikke komme med, men jeg løser i hvert fall fullføre side 3 og 4. Altså, vi sa at egenkapital inneholder tre element. Kapitalinnskudd, aksjekapital, tilbakeholdt resultat siden selskapet stiftet. Og så eventuelt korreksjoner rett mot egenkapitalen. Det kan vi vel egentlig vente med i forhold til de oppgavene dere skal ha nå i den midtimen. Ja. Tilbakeholdt overskudd. Jeg husker jeg så regnskapet til en kompis en gang, og så sa jeg at det her var et gammelt selskap, holdt på i 30 år, og så sa jeg at det selskapet her, når du tar alle overskuddene, og som selskap, alle overskuddet selskapet har, så jeg blir stiftet, og trekker fra det vi betalte aksjonærene, så er det 500 000, en halv million. Og hvor ser du det da? Jo, det så jeg på annen egenkapital. Sum annen egenkapital i selskapet, 500 000. Det var summen av alle resultater selskapet hadde hatt, så jeg ble stiftet, minus utbytte. I henhold til
Regnskapsloven skal forslag til anvendelse overskudd eller dekning og underskudd framgå av årsberetningen dersom det ikke framgår av årsregnskapet. Det vanlige i praksis det å ha det under årsregnskapet, årsresultatet. Under årsresultatet så står det til annen kapital, til utbytte og så videre. Den vanligste norske, praksisen og viser det på sjøresultatregnskapet. Alle årsoppgjørspakker, a la finale og maestro og sånn, gjør det på den måten. Overskudd er positiv årsresultat, overføres til annen kapital. Dersom styret foreslår at skal avsettes utbytte, går dette fradrag av beløpet som overføres. Reglene om regulering av utbytte gjennomgås i punkten innenfor. Underskudd. Allerede i underskuddsåret skal det avregnes først mot annen kapital, og dernest mot overkurs. Underskudd utover dette vises som udekket tap i balansen og avregnes ikke mot aksjekapital, som skal stå urørt i henhold til pålydende beløp. Udekket tap kan heller ikke